I dag så skal vi snakke om klassekontakt og de mulighetene du har når du stiller som klassekontakt. Hvorfor er det så vanskelig å få folk til å stille som klassekontakt? Nei, jeg tror det handler masse om at de aller fleste ikke takker ja til noe du ikke vet hva det er. Hva gjør klassekontakten da? Jeg tenker tre ting her. At du er et bindeledd mellom foreldre, at du kan være en som tar litt ansvar for det sosiale miljøet hos foreldre. Og så har du den andre, at du er et bindeledd mellom foreldregruppa og skolen, da fortrinnsvis kontaktlærer. At du er en sånn at det rører seg i gruppa og har en dialog med kontaktlæreren om det. Og så er den siste litt avhengig av hvordan skolen er organisert. Det kan være at du har at du velger klassekontakt og FAU-representant som samme person, men det kan jo være at du er klassekontakten er vara til FAU. Det er litt ulik på skole, men at klassekontakten kan være en sånn bindeledd opp til FAU, da, at den tar med seg saker fra klassen inn i FAU. Skal det være en eller to klassekontakter? Jeg tenker det er lurt å ha to, så fjerner du kanskje litt av den der usikkerheten i forhold til at du vet ikke at dette går ut på å klare å fylle rolla. Og da er det i hvert fall to stykker som har en å støtte deg til. Klassikeren er det at du sitter der i klasserommet, som jeg har erfart. Sitter i klasserommet der, sammen med de andre foreldrene, og så nærmer det seg valg. Og da går folk litt inn i seg selv og ser ned i bordet, og så skal man velge klassekontakt, og så er det til slutt noen som må gi etter, må rekke opp hånda. Ja. Men det er nesten sånn tvunget fram. Hvorfor er det sånn? Det er veldig gjenkjennelig, både som når jeg har jobbet som lærer og som forelder, at det er den som ikke orker den pinnen i tausheten, det er den som på en måte taper konkurransen. Og det er litt fælt at det skal være sånn. Det er nok en bedre måte at jeg som lærer hadde sagt at jeg trenger dere foreldre, det kan være min viktigste samarbeidspartner, for at vi skal få til et godt klassemiljø. Og da trenger jeg en foreldrekontakt, en klassekontakt som kan hjelpe meg i det arbeidet som kan være min kanskje viktigste samarbeidspartner. Da. Finnes det noen andre måter enn den der situasjonen som var i sted, der det er litt klamt og førstemann som rekker på hånden og vinner klassekontaktrollen? Er det noen andre måter å plukke ut og velge seg en klassekontakt på? Ja, det er en annen skole oppe i Molde som heter Kviltorp, som har på en måte tenkt litt annerledes om det og tenkt at de ønsker egentlig mer påmelding. Og da har de laget et ABC-hefte for klassekontakten, der det står første trinn, så skal klassekontakten gjennomføre det og det og det. Andre trinn skal gjennomføre det og det og det. Og så er det litt ulikt med litt variasjoner hvert årstrinn. Og da kan jeg som pappa, når jeg kommer i første klasse, kan jeg se at på fjerde trinn, der er det sykkelopplæring. Skal jeg bidra litt på kvelden. Der sykkel, altså det er noe jeg kan. Da. At foreldre kan se litt at det går ut på å melde seg på etter sine egne evner. Da. Avslutningsvis da, hva er egentlig de fordelene som kommer ved å være klassekontakt? Nei, jeg tenker en ting er jo overfor foreldregruppa at du blir bedre kjent med foreldrene i klassa til ditt barn. Hvis du da på en måte gjør jobben i forhold til å bygge et sånt klassemiljø både blant elever og foreldre og bidrar der, så er det litt enklere for alle å kunne ha en grunnmur å stå på for å støtte og hjelpe hverandre. Da. Og så kan det jo være med å påvirke litt da, hva som skal skje på foreldremøter. Noen skoler har det sånn at foreldre får ansvar for en del av foreldremøtet. I stedet for at læreren bare står og prater halvannen time, så er det sånn at foreldre kan ta opp tema de ønsker å prate om. Kanskje foregår det mye på sosiale medier nå. Vi ønsker en halvtime av foreldremøtet til å diskutere hvordan vi som foreldregruppe kan løse det. Det vil jo være til hjelp både for klassemiljøet og for skolen igjen. Da. Og det å tenke fellesskapet er veldig viktig, for at hvis de andre barna har det bra, så får ditt barn det bedre. Sånn at det å være klassekontakt kan utgjøre en stor forskjell og er noe du bør engasjere deg i.